Vi ännu i Galatiabrævið. Vi kommer här till nu kvar hvis vi förstår kunna vi flickva till förjar. Så vidare vi tar vi ett narskast att ett landa händer här framme i cockpit att ta skifta gir eller sånt och då får knappt tycker han börjar att det är alla lydsint och så stottar han av vid att följt här så kommer flashbaren i mikrofonen och säger vi narskast nu förjon och vi för att vi har fått om att släcka allt är större och spänna trycka bältena och det är nu för att göra dem klar till infliktvingarna och ländingarna. Och här börjar vi nu att komma till i Galatiabrævið att nu börjar det här lilla hatche och för att göra dem spegla klar till infliktvingarna att lända dessa här röjorna. Och det är en 4 kanske 5 taler efter Galatiabrævið. Och nu i det trackar vi så från 5:e kapitlet in i 6:e kapitel och det är sista versen som Paulus skriver i Galatiabrævið är omedeliga praktisk. Och för att ta sig om konkret ting i livet och i ljósen av öllum tog som sagt över. Det är samma som att det här att komma här till livet och hur vi får egen uppfyra att Jesus är nog. Och det skulle inte något versk till och jag kan livet för att vi kunna takna skote. Det som Jesus gör i krossen är god nökter vi och vi trycker Jesus Kristus vi har sett i frälse. Och det frälseslivet är inte bara så andalet liv för vi nästan inte har görförbindelse och bara leva en sån andalet liv för vi inte är vi kommande. Och då är det som Paulus nu för att peka av några konkret ting i livet för att visa oss att det är våra andaligur, är våra omedeliga gerandesligur och att få fingrarna skittnar i de tingene som vi är annars involverade i det dagliga livet. Och han får bruka tøy på at det og i sån här sista versen. Faktiskt är det 19 vers som vi tar som från sista versen i kapitel 5 vers 26 och lika till 18 vers i 6:e kapitlet. Så och det är det Galatiabrævið kapitel 5 vers 26 och kapitel 6 vers 1 som vi får att ta som. Så låt oss be samman och be Herren om att signa sitt ord. Tack Herre Jesus för det. Jag vet här möjligheten att komma samman som det. Själv om det räknar ute och häste börjar att visa sitt anlit så tack det för att du är samman du ger och detta väckre och be Herre om att du vill hjälpa oss som människor att leva i timmen omstånden som vi har i förrjun för det på en ärlig, öppnan och äkta mata. Det är inte vi några spel för gallerien, men att vi är det som vi är öppen och ärlig om hur akkurat liv är bäg gott och eisne det som är tungt. Be Herre om att du vill ta den bådskapen i det och hjälpa mer att vara Eimjukan hjälp mig samtidigt att höra att hela sannolikan. Och vi ber Herre med att hjälpa oss ödlun att inte bara att höra och så föra hem. Och som Nils säger av förra möten att så tar jag skräckvar på och glömma allt med det. Men jag vet få den ner i hjärsta och från hjärtan ut i fingrarna så jag vet praktisera till ett år och jag kan liv. Det ber jag Herre om och signa henne texten i det. Och i Jesu navn. Amen. Hemskände boxaren Muhammad Ali tycker jag vet ödl känner navnet ja. Och jag minns hur jag petiten i hver ävnen som smadrongur och som det eisende alla venn uppsöknen årene. Jeg halde han var kurser trutja for heims mestare i sånne flotje i boxing og karrieren til han gjør det til at han har omkant troblega vi at heva nekker utroliga
arrogantar utsökner i sin liv ofta, selv om han uppe på att säga det. Men han säger sig inte via säga, I am the greatest. Den störste. Och det var han, tog jag att han har ett otroligt störst kjolds och allit. Han törde att säga som vär. Han har någon trobelika att sucha sig självan större och starkare och tjotare än ånder. Tog att han slår de flesta ner i ringen. Faktiskt säger han att han kunde eisen välja akkurat rundorna. Tar jag att slå omkring i golvet. Och en av så Muhammad Ali för en flickfärg. Och bant en flåfärg skal akkurat som gjør så klart at få færa og køyra etter banan, så kommer flåthetnan til hans herra, og han minner han av at peika ned av trygdarskjelan, at spenna trygdarskjelan. Og Muhammad Ali hikker på henne og sier, Superman, jeg vil ikke bruk for det trygdarskjelan. Og han hikker på henne og sier igjen, Superman, jeg vil ikke bruk for noen flåfærre. Så spenn trygdarskjelan. Det er latt å gjerast stolter og eisne å gjerast kjølstorer. Det er latt i livet ta et av gonger og kom vel og det er framgångt og vi klarer å komme bedre enn ånder innenfor nekve øyne at litta seg sjølvan opp ånder og byrja at sutja seg sjølvan suverenan iver øre mennesken og faktisk eisne komme her til hver vi byrja faktisk at hitja nyer av andre mennesker. Og tan æran som vi har oppebore, og i alle de tingene som vi gjør annars vel i livet, blir en æra som misser ærene, og hun blir en vanvirelig æra, tog at vi byrja å sutja okken sjálf større enn andre. Bibelen kallar det for, eller teksten der kallar det for tom æra. Tom æra. Det er en æra som gjør til at hun skaper strøy. Hun får andre å føle seg nyrgjørt. Hun får andre å føle seg ytla. Det er en æra som får eisne andre at bli oenate. Og eisne kan skapa en øvund etter tog som du hever, og det som du er stolter av, ui folke annars. Tog er det reelle godt å ha folk rundt om seg, og vi har et bruk for det med folkene, som vi først kommer inn, tar vi blod for høytlikvande, og bare hala og ned etter, så vi får gjøre forbindelse etter. Så det står en prøys på sånne folk som har ryggmarvene til det. Jeg var kristen. Jeg var en person, en med eller kvinne som kallar seg for en ryggvande. Er det ikke immun for hæsen? Vi har eisende lykka stora møvelega å gjerast kjølstor og hastor og stolt og hukmåi som ødel andre. Men ein tan ljótaste og vemmeligaste stoltleggen som til andalig stoltleggen. Andalig stoltleggen. Ta og ein heldig seg være så andalig og heldig seg være gode så nær at han byrjar hitja nere ånder som kanskje ikke vidar lykka nekv, eller ikke hava oppleva lykka nekv, eller ikke hava lykka nekv erfaring som vi kommande. Og man blir hastorur, og man gonger bare rundt og hikker nere ånder som om at to er ikke kommet lykka lengt andalige som er. Det er et av vemmeligaste slæge av stoltleika heila tidsen som er. Tui er at andalige liv per definisjon er at være et liv som er eikjent av eimjukleika. Som er eikjent av hæson, at er i ærlig og åpen om tann som er. Det er det samme som at er i åpen og ærlig om de tingene som du er vel, men er i eisen åpen og ærlig om de tingene som er strøyest vi i min liv. Og tåre jeg sier det, år og nøvn og det.
Men det blir så rævlig ljøtt. Ta i en eller annen ære som vi har oppe på bordet, helt ærlig, blir vi bare til noe hastørst og selvsøkende og viljen at vilja litt ånder opp og hjelpe øret som har bruk for okkara vitan og for okkara færing og okkara hjertaleie. Men det blir bare som, jeg snakker vi, jeg snakker vi til å gjøre. Og den æren blir en tom ære som ødel annars vamlast vi eller blir bare inna okkun. Vi ødel strøyest vi hatter. Jeg strøyest vi hatter. Vi prøyser herrene for til falskene i min liv som tårer komme inn og hala mennesker. Stoltleie og arrogansa noe som virkelig gjør til jeg vil se det ting i holsen. Det er mange av den søve som jeg hørte om en eldre mann som får innan en bar. Og han har en sånn pikkelutland chihuahua-hund. No offense til de som har chihuahua-hundar og så videre. Men man er ikke løyvet til å ha hund ved innan seg barna. Så han måtte parkere hunden utenfor. Han bant han i et eller annet, så man kunne binde hunden i, og han finner barna. Han har litt lød i at han nå, så kommer en ordentlig buffer innan barna, og han er tatueravur, han er persavur, og han ser utrolig raver ut. Og han setter seg sint ved synet av denne her eldre mannen, og han hikker på han og sier, er det til som eier et lille kjepels utenfor? Og han sier, ja, jeg er det. Og han sier vi han, min store sjefherre for noe at skria at det lille kjepels kjøder sunder utenfor. Og som han ble sånn nervøser. Hva er det som sjefen for å gjøre vi ikke var hunden kjøser. Og at han har løtet så får han akkurat som ut og hitja hvordan lille hunder må hava det. Og en minutt at nå så kommer som med en brestande innan til barna og sier hva min hunder hever dripet tøyn hund. Og hesten bufferen sier hæ? Hva mener det vi? Og derfor er bare det hitja. Og så ligger sjeferen pura livleiser nere av venen. Og bufferen spyr han, hva hendte? Nei, hunden satt her, svølte min hund og sette inn i halsen og døye. Og hatt det her som stoltleie gjør i akkurat liv. Så jeg vet, halte at vi kunne bare gløype det som vi vilja og bare sutja nere andre ting, så setter vi det her i halsen og det blir akkurat bæne. Stoltleie køyre okkur koll. Det er god løyve det ikke. Men her som stoltleien er eisende møvelir inni her tjokken og luftene vi som kallar okkur godsbøten vi er eisende og i bølgen av falskje er fettelig hatter. Så la oss lese 6. vers og så eisende første vers i satte kapitlet. 5-6 sier såleis, led jeg ikke tro etter tomar i ære, så vidt edja hver annan, det kan eisne omsettes, så vidt øsa hver annan opp, og øvende hver annan. Så sier det, her er så et negativt bøylet, ikke gjør hattar. Men i vers 1 i kapittel 6 blir det positive bøylet, det kan vi så burde gjørst, prøver, og så det eisne systrar, nu onkur skulle være tidsen av foton av onkur synd, så hjelper honom til rattes tid andalig. Vi spekføres anda, og sutt til din kjols, er det ikke eisne to verer frest av. Så her er det positive, det er det som vi skulle hukse om er gjerra. Og det fyrir det negative, at det som vi skulle anse etter, kan komme inn i okkara liv. Men så gjør det som vi har snakket om vandan av lovlære til han kommer inn i samkomna. Og lovlære vil blanda vid til den reina praktfulla bådskapen som evangeliet tåsar om i krossverket Jesus er. Så blir det en sånn ring og smakker i munnen. Og det er det som Galatiafolk struttes vi. At man börjar livet etter sin listen og man skal oppnå ting og litt av sine egne er opp. Og det eneste som det gjør er at man setter i halsen og det blir ens egne bane.
De opplevde lovart seldom som hevet til å se at man börjar sammanbæra vi andre. Det det som lovart seldom gjør. Hvordan er jeg imot til han? Hvordan er jeg imot til henne? Og man røyner litt av seg selv opp. Eisene, det blir til noe som skiler sunder. Ta jo sammenbæra vi andre, så blir en sånn jegg i middelen. Og vi gjør mannamun. Men frelsespåskaperen, det er vi det bjerga av Jesus Kristus. Han drever mennesker sammen. Han skiler ikke sunder. Han skaper einleika og i middelen okkara. Og hoven er tema. Og tog det Paulus tar seg først om stoltleika og øvund, vantarna tog i liven. Og han kallar Galatiafolk som nu kallar seg for å være andelig til å sutja til andalige livet skjønnligt og i gjerandes liven. Såleis at man eimjukur og litt ikke sjåan på ånder, men ærlig om sine ære og bruker til ærene til å hjelpe øren mennesken vi. Tom æra, det er året som man brukar her, tom æra, det er at tro etter nøgrunn som tar alt kommer til alt, ångan tøtning hever. Vi renner etter ting som vil halde av tøtning, men alt kommer til alt, så hever det ikke at si. Og vi regner vinner oss en titel framfor oss navn, og vi regner at noe er det her som vi er ut inntil løyven, og så videre. Og hvis det her blir essensen av det som vi regner at oppleve løyven, så kommer vi et ene for her tid, kan vi si, det er tømt, det er alt kommer til alt. Og det er det som Paulus sier i disse versene. Byr det så innerlige at livet andalige, andalige livet mer enn bare tankar i høtten, men at få det nere i hjertet og ut i gjerende stein. At ikke sammenbøre vi ånder, ikke døme ånder, ikke litt av seg selv opp om ånder. Men at sånn at her er vi der ødel serstøk mennesker. Hver og en som er inne her i morgen, to eier tøyne ære som to er oppe på. Og måtte vi hjelpe hver øren, at litt av det ære til hver øren opp, så er at vi ikke bare fokuserer på okkara ekne ære. God har vi gjort til sersteka, kære kvinner her i morgen. God har vi gjort til serstekan, kære maver som er her i morgen. To eier til ære som to er oppe på. Og Herren ønsker at ære til vi til, og med. Men let dere ikke spære, og anse etter at det ikke ser det til i halsen. Så jeg setter leier og en av samkommet som bærer livet av klantren, av øvund og strøy i middelfolk. Det er en veldig vante som vi som mennesker har. Men så får Paulus til det positive og sier en person som har finnet egen oppfyrre ærlig og åpent for hver ære han hever, brukar til ærene at hjelpe øren mennesken. Og han brukar disse myndene om nu anker skulle være tidsen av foten av anker synd. Så det ser ut som at Paulus ikke peker til noe avvist her. Han sier bare rent hypotetisk, hukse dere og jeg tenker av livet som til røyne av livet, hukse dere om det nå skulle være således at anker i samkommende, anker av teimen som er ut i noen husbølge, anker av teimen som to omgångst i daglige livet, som to er nok så nærve i. Om nå det skulle være så at et eller annet kommer inn i tarra liv som gjør at de vil tidsen av foten. Og det som er avverst her årene, skulle være tidsen av anker synd. Han tar seg ikke her om en person som lever usynd ved vilja. Han tar seg ikke om en person som planlegger at leve et liv i synd, men han tar seg om en person som bare knappe akkurat skulle komme inn som gjør det at vi kommer til å være tidsen av foten. Det er det surprise-elementet. Han, og hva er det så akkurat første reaksjon til det? Det er det som det her verset sier. Og så sier han vi okken hva vi skulle gjøre. Så sier han, så hjelper honom til rettes. Det er det første vi skulle gjøre. Det er det samme som først har vi et hjerteleie, jeg vet ikke etter hver nøren, som brøver og som søstre. Og så har vi et hjerteleie at trakke inn i situasjonene til honom eller henne. Og etter året er at hjelpe honom til rettes. Det er et
faktisk et laknaligt uttrykk og et sjåmansuttrykk. Det laknalige uttrykket det er at hvis jeg anker nå knapt blir dettor og bryter beinet, så får man sjående ut av skierstånd. Og ut av skierstånd kommer laknen. Og han hikker et bein noen til å fotografere, og så blir det lagt opp på plass hvis det drittler brott. Og laknen legger gips om. Men sen er jeg og Carita for ut av skierstånd, og hun har dotteren, og hun var armen her til joi. Og laknen prøver å føle, han visste ikke ordentlig om det var brott eller ikke, og vi håper ikke om det ikke var brott. Så tar vi en røntgenmynd, og så kommer laknen i røntgenmynden og sier, «Hygger, så det her? Hatt det brott?» Og ta vi Carita fikk jeg vite det brottet, ta börja å tra her ned til nere i kjølkan, og ta fikk meg ordentlig ilt. Og så sier laknen, «Hygger, nå får jeg vite hva jeg gips av.» Og jeg minnes at det her gipset var guldt. Det var ørdespennende. Og til han her mynden, at laknen kommer inn og rattar det opp og gjør det som skal til for at det vekser atter og følger vi prosessen eller grøyngar tilgångene. Sjåmansuttrykket ta i en nåd skrattner og mennene som ombord av båten færre til verska er det mest kan atter som skrattner. Så er det nåden kan bli heil atter. Og det er mynden her beint. Ta og en bror eller syster kommer ut fra en til ørne løven hver beina ved tisen under dem, så er vi som laknen, eller som sjåmæren, som trakker inn i situasjonene og hjelper til at gjøre helt atter. Og følger vi til prosessene. Det er mynden som Paulus brukar her i Galatiabrævið. Men det som er stuttlet vi Paulus, eller jeg hadde nok stuttlet, det er at Paulus er noe sarkastisk. Han er øyelig sarkastisk ved pennen. Og han gjør det sånn at brøvene, ikke sant? Og legg meg ikke til, her beint hva Paulus sier, så hjelper hånden til rattes til andalige. Her er så stinkende og i hesten her. Vi gjør noen tid i Galatia som heva og bruker tøyene på litt av det upp ödel ånder, som litt av egne er på ånder, som kallar det mer andalig enn ödel hinne, som du har vel sett åra hvordan andalig det er. Prøv å vise det i verskjeisene. Det er faktisk det som jeg sier. Ikke bare være en person som går rundt her og er så andalig og at det ikke gjør forbindelse til negresteiner og ikke sarst i verskje og det som du gjørst. Kom ned av hjørna, er det som jeg sier. Og ut inn nega. Så at det andalige livet som du reipar eisende vil prekva og i tøy som du gjørst og i gjerensten. Det er det som han sier og i sånn her versen. Det er ikke det kan ta med som en bruk for tykkere hjelp. Og så sier Paulus hvordan det skal være gjørst. Vi spekfører santa. Spekfører er en av de nødje andalige avvaksen som han tåsar om i vers 22 og 23. Spekfører er faktisk makt under kontroll. Det er at hava en utrolig styrke, at hava en utrolig energi, men at han energien ikke bare flyter rundt at det seg, men hun vil kanalisere ned i et avvust, så at det blir utrolig kraft i det som vi gjør. Det er det samme som spekføre hever til å vise at jeg bruker alle årskene som er på heter. Bare nå. Og jeg trar ikke ut om min pengapunkt, om det skal være. Mine tøyer atlan, om det skal være. Og hvordan opptidene annars er det, om det skal være. Vi tror for eier at hjelpe hesen personen. Det er det som spekfører gjør. Spekfører, det første året har det viser at være spekur, og det er det som det betyr reisende, men spekur av første, det betyr nesten som ikke er pure ønske. Men mynden er fra hestatemjing, at temja en hest, få bokstlomman og taget heimann og styre hest veldig kraften som hesteren hever. Det er det som det er å være spekfører, og i en bibelsk forstand.
At bruka okkar styrke og på nega avvist. Og så sier han, og så til den sjåls, at du ikke eisende verer frest av. Vi gjør når han ta ut du skal hjelpe en øren person, så til at du er utgjørter er færre hjelpe. Ta vi flikva, og oksygenet minkar i kabinene. Takk som maskene av sjølver åren til hjelper, til mens du sitter og syner av det. Om du skal hjelpe en som dotteren i bor, sirk så fyrer affære og i draktene åren til løyper av blamen etter vi kommand. Det er det myndet som han hever. Ta og vi trakke inn i løyver som øren, hver et eller annet kommer inn, spyr det selv, jeg klarer til affære? Og i gang vi heter. Og sutt til at du fettler ut det samme som du røyner å hjelpe denne personen. Det er det som Paulus sier i denne her versen. Og så gjør det, han sier at du løsen er versen på en åren, og det er hukmo. Ta jeg videre hukmo vi, og ta jeg videre litt av dere ære på ånder, så halder vi det eisende knappelig at vi blir Superman. Og Superman har jo ikke bruk for å trykke selv. Og vi trakker inn i ting, og vi taler at vi klarer nek mer enn vi vil klare. Det vant vi hukmo. Jeg forteller deg en søve, en badnasøve, til en jødisk søveforteller som heter Noah ben Shea, som hever, og tror det fitter badnasøver, men alle badnasøver har en eller annen tøtning for bøtten er skyldige. Jeg er nok så vanskelig, men jeg elsker teknefilmer og badnasøver og sånn. Så det er søven. At han døver et kveld, kommer bøttene til pappa sin Jakob, og ber han fortelle seg en søve. Og Jakob sier, hva vil det her at jeg skal fortelle deg noe om? Og de svarer av, vi vil gjerne at du forteller oss en søve om en risa. Så papen, han flyter stolen til seg og legger seg nær ved eldstegen og byr bøttene som kommer nær i elden så de kan ligge her i deilig hitan og høre disse søvene som papen, Jakob, nå får fortelle. Så sier han så i bøttene, en affære var den dronker som ber papasen komme ved seg til store skrugongene som i morgen skulle feres og gjøre noen bygdene her som det bo. Papen myntes skrugongene for at han var smådronker. Og vil det feien være ved sunnebøttene at oppleve etter. Særlig var det eldste soner i spenter. Og ta det kommet til det som skrugangen var nekk folk samlet og øyla trånglet vær. Og av det soner han ikke sa fire store mannamekvene, tog papen han og lytte han opp på sine herrer fire at han kunne suttja bedre. Skrugangen kom fram vi, og dronkeren gleddest om å suttja alt det vekra som ei og hans er fengt av. Men dronkeren kom her til at han ber hitje etter den hinen om seg, og bøttene som ikke var oppe her på pappasunnen, og ber at spotta teg ut for å ikke suttja. Og sier vi deg, tid suttja slett ikke det samme som vi er. Og nye gjør deg. Men så sier Jakob at det som dronken har glemt var at en affær tar pappa hans her oppi herren av sønnen pappa og sa det samme som han sa nå. Og så sier han snipp, snapp, snute, nå så han ut. Bøttene hukte på han. Hva hatt det her? Vi til det du skal fortelle om en risa. Og papen svarer så løs. Jeg fortalte deg om en dronk som kunne være en risa. Og bøttene sier, hvordan da? Hva mener vi? Så sier Jakob, jo, en risa er en dronker som minnest at han sitter av akselen til en øren. Og bøttene sier, og hva er det man så hvis man ikke, hvis man glemmer det her? Så sier pappen, så er det bare en byr. Det er det som ofte hender i antallet av løven.
God har vi tid jokken ødel og på sine aksler. Og ber jokken. For at dere utsikt kan være som han vil, og vi skal gledes om det. Men så gjerast vi som kallar oss kristen så stolt. Jeg vil begynne at nye gjøre ødel henne som ikke så skal lykke være som vi. Og i stedet for å bli riser, så blir vi biler. Og det er det som hukmer gjør og jeg kan liv. Største synden i livet er å lytte seg selv og for andre. Og største vanden vi hukmer er til at vi begynner at møte oss immun til andre mennesker heller enn å møte oss selv immun til Gud som elsker et menneske. Og en som stender av toppen i sin karriere kan oppleve et djupt fall hvis vi tror at tommer er. Veldig framgang til mine hoksan er ta og de som kjenner meg best og de som elsker meg hakst og de som virer meg mest. Standa sammen med meg oanse hva det har vi gjort eller utdent og i livet noen og som elsker meg likevel. Det er det som gjør at du er ikke gjør stolt. Til de som vilja leite inn i spotlightet og ikke er være litt opp om andre for å omgande i livene finne det som de leite etter. Stoltleite skiler de fra en innelig og åpne samfunnet ved andre mennesker, og de får leite fra person til person og i vågnene om å finne viring inntil dette stjøtneljøse som de leite etter, som de så feil vil lyse for en dag og til enden er stakna. Og hatt det som Paulus vil ha åkene hokse om som brøver og søstre i Lívdin hese vikene. Vi kunne ødelvære riser. Men vi kunne eisne ødelvære byggir. Og vi bør riser vi er skilja etter en som har sett åkken på sine aksler. Og det som vi sutja, og det som vi opplever, og det som vi heva, er bare grunn av til at han har litt åkken opp her. Måtte det være skjønnelig og praktisk og i akkurat livet hese vikene som vi kallar åkken andallig. Ja, folk sutja det. Her som vi kommer. Skulle be sammen. Jeg ber Herre Jesus om at du vil sikne henne bådskapen i det. Og Herre, jeg må asanne sjølver at ofte så har vi ho. Jeg blir stolt. Og at lette er i det som jeg gjør på med andre. Og jeg testa for de folkene som du har sett inn i mitt liv at gjør meg gjør forbindelse etter. Og jeg ber Herre om at vi skulle gjøre det vi kan annan. At det stedet for at ikke til strøy og til sammenbering og øvund. At vi trakker inn og hjelper hver nær. Og letja brottna beina på plass. På en praktisk måte. Vi spek for oss andre og ansetter oss selv. Jeg ber Herre om at denne sankoman skal ikke bare være en sankoman som kommer sammen søndag og annars har vi lydig ønske vi kan annan gjøre. Men jeg ber Herre om at det som vi lærer i årene er det at vi bør at hukse om hvordan kan jeg være nægge for mine brøver og søstre og eisende annars ødelig rundt om meg min neste. Hvordan kan jeg være nægge for de hese vikene? Selv om det skal koste meg mine tøy og mine orsko og mulige eisende utreisler. Men det er det som vi er kattlet til. Og hjelp oss. Hvis vi kaller oss andallig. At trakke karakter. Og livet et andallig liv. Her og nå. Amen. Amen.